Stod på å ryke rett ute. Ja, den, han hang litt på kløtsjen, så han var, da klarer ikke motor eller batteri å starte han og dra det rundt. Da. Så det må vi få tatt av nå og vasket rent. Til, Men hva hadde skjedd hvis du ikke hadde kommet i gang? Nei, du kan jo risikere at du ikke får kjøre da, i og med at det er obligatorisk, sant? Så du må ha så og så mange runder ut på banen. Men heldigvis er det lange hit, så du har liksom litt tid til å få gang på det da. Ok, så du blir ikke stresset av dette? Nei, kanskje blir det. Hvordan kjentes det ut på? Nei, det begynner å bli varmt nå og mye fest i banen, så det er litt uvant for oss som er vant til å kjøre her. Så har ikke det vært så bra feste tidligere. Så det er litt utfordrende nå med å få det til å gå lettest mulig. Jeg er fornøyd med tidene. Ja, det begynner å komme seg nå. Sett, stå helt i ro. Hvor skal han? 165.